Vi skal se enda en gang på en binomisk fordeling. Her er vi helt vanlig binomisk fordeling. Her har vi gjort et forsøk 20 ganger, sannsynlig 50% for suksess. Det kan godt være myntkast, at vi kaster mynt og kron 20 ganger. Og så skal vi se på denne normalfordelingskurva. Så ser vi at her er der, denne kurva kan passe ganske bra. Vi ser at hvis vi hadde gjort færre forsøk 10, så hadde kurva passet. Ja, ja, det er vanskelig å si, men hun passer ikke så bra nå som hun gjorde i sted. Hvis vi gjør flere forsøk enn vi hadde, 40 for eksempel, så ser vi at avviket mellom denne røde kurva og søylene blir mindre og mindre. Det er mindre som mangler der, og mindre som er vekk på utsida. Hvis vi gjør 100 forsøk derimot, så er det enda mindre. 500 forsøk. Så er det nesten ikke avviket i det hele tatt, så er normalfordelingen det samme. Mer eller mindre som den binomiske fordelingen. Dette her skal vi bruke til å forklare noe som vi kaller for sentralgrensesetninger. Hvis vi tenker for dere en helt vanlig stokastisk variabel, x. Det kan godt være myntkastet vårt i frøstad. Og så vet vi at den kan enten inntreffe eller ikke inntreffe. X-en her, det er det ett forsøk vi gjør. S-en da, det vil være summen av mange sånne forsøk. Jo flere vi gjør, jo større blir summen. Og når vi kaster mynt og kron 100 ganger, så vil summen være summen av alle disse 100 myntkastene. Og med rene regler for forventningsverdi og variant, så kan vi finne forventningsverdien for S, for summen av alle myntkastene våre. Og forventningsverdien, det vil være det samme som forventningsverdien til x pluss x1 pluss x2, og så frem til xn. Det er fordi at s-en er jo det samme som x1 pluss x2 pluss frem til xn. Og det vet vi at dette kan vi dele opp, stor x. Og vi vet at forventningsverdien for hver av disse her, den er mye. Og forventningsverdien for summen av n antall mye, det må være n ganger mye. Ok. Variansen da. Variansen til S, det må være med samme logikken her, samme som variansen til X1 pluss variansen til X2 og frem til Xn. Og vi vet at variansen, det har vi sett til å lese sigma i andre pluss sigma i andre pluss sigma i andre, fordi at vi vet jo at standardavviket sigma, det er kvadratrot av variansen til X. Og det betyr at variansen må være sigma i andre. Så variansen til S, det må være n ganger sigma i andre. Det må bety at standardavviket til denne summen av alle variablene våre, det må være det samme som kvadratroda til variansen til S, som er kvadratroda til n ganger sigma i andre. Og med potentene i kvadratrodregler så vet vi at dette er det samme som kvadratroda n ganger sigma. Ok. Sentralgrensesetninger sier at hvis vi lar x være en stokastisk variabel med forventningsverdien my og standardavviket s, sigma, så kan summen s være summen av n verdi av x. Da vil den store s-en være tilnærmet normalfordelt. Og tilnærmet normalfordelt, så at jo større n ble, jo nærmere normalfordelingskurva ble jo. S vil ha forventningsverdien n gang my, og standardavviket kvadratroda n ganger sigma. Og dette her gjelder, selv om ikke den stokastiske variabelen x er normalfordelt, så vil summen av mange gjentatte forsøk være normalfordelt hvis n er stor.